Velkommen til et lite eksperiment. Jeg skal nå se om ChatGPT kan differensiere teksten for ulike elevgrupper for meg. Så hva jeg har sagt til ChatGPT, kan du lage en ledetekst som jeg kan gi til ChatGPT som kan tilrettelegge differensiere en tekst for ulike elevgrupper basert på kunnskapsnivå. Og det jeg fikk da var denne teksten som du ser under her nå som ChatGPT genererte til meg. Nå tar jeg denne teksten som ChatGPT lagde, så kopierer jeg den, og så limer jeg den inn i en ny samtaletråd i ChatGPT. Så da limer jeg inn denne teksten, og så skriver jeg videre, her er teksten, kolon. Og så går jeg ut, og så har jeg tatt et pensum som jeg har laget selv i en modul i pedagogisk bruk av IKT på Høgskolen i Østfold, der jeg er fagansvarlig. I dette nettstudiet har vi en modul om digital dømmekraft, så jeg tar med meg nå hele introduksjonen til de forskjellige hovednivåene i forhold til digital dømmekraft. Så nå kopierer jeg denne teksten, og så limer jeg den inn i ChatGPT for at det er den teksten som skal bearbeides. Og så trykker jeg på generere. Og her kan du se de tre forskjellige versjonene som ChatGPT genererte. Jeg har nå limet de inn ved siden av hverandre i en PowerPoint-slide. Og etter min vurdering så synes jo jeg at dette ser ganske lovende ut. Det er ikke noe tvil om at det er en progresjon både i vanskelighetsgrad og i lengde på disse tekstene. Så jeg lurer på hva skjer hvis jeg gir den ytterligere noen utfordringer og klarerer og gir mer kontekst til ChatGPT. Nå har jeg limet inn den samme teksten på nytt igjen i ChatGPT, men denne gangen har jeg gitt mer klarere ordre, og her sier jeg i tillegg originalteksten er hentet fra et høyskolekurs for lærere og lærerstudenter. Jeg vil at du skal tilpasse teksten til ulike elevgrupper på ungdomsskolen basert på kunnskapsnivå, og jeg trykker på generere. Og her kan du se og være med meg og vurdere hva du syns om disse svarene som er generert. Det er jo selvfølgelig mulighet å pause videoen, og så kan du lese de forskjellige svarene. Det er jo på en måte ikke helt perfekt, men jeg syns at dette her gir noen muligheter for differensiering som ville tatt meg veldig mye mer tid som lærer tidligere. Og så er det jo du som er lærer ute i den virkelige skolen, mens jeg er en akademiker som sitter og synser oppe på et universitet. Så jeg håper jo at du vil gå ut og prøve å differensiere din undervisning, og gi meg gjerne tilbakemeldinger på hvordan du synes dette fungerer.